velkommen tilbake til den magiske øya. Mitt navn er Norvind, og akkurat nå så står jeg ved siden av utfordringstavla. For i dag, folkens, så skal vi gjøre noe spennende. Forhåpentligvis skal jeg ha noe spennende i hver eneste episode. Men vi har tatt og utført i alle fall en utfordring som er skrevet i boka. Og det var å finne den gresskarhula, og den fant vi i forrige episode. Så i dag så skal jeg faktisk ta og lage en trefarm. Fordi jeg ønsker av det magiske øya er å være produktiv. Nå har jeg lagd en stor vetefarm. Den fungerer fjell. Jeg trenger å pare griser. Jeg trenger å pare æsler, kuer og søver og kyllinger, selvfølgelig. Steike hvor dere produserer eggkyllinger. Herregud, dere er jo vilde jo. Ok, så skal jeg ta og pare den som er her. Dere skrev her i kommentarfeltet for å vite at vi kan pare æsler med epler. Jeg skal ta og prøve det med at det gir mat, og det gjør det. Du parer ikke med epler. Er det med gullerot, så har jeg ikke det. Dessverre, jeg har ikke det, og da har jeg bare hvete, brød og eple, som var det siste som jeg kunne bruke. Ok, men skal vi se nå, finner vi hveten? Hveten er her. Forvandler om den til litt annet brød som jeg har her nå. Den kan jeg ikke bruke på dem, jeg kan bruke dem på kuene. Skal vi se? Nei, det kan jeg ikke, jeg bare bruker hvete, ikke sant? Kan jeg mat der? Nei, det kan jeg heller ikke. Jeg kan mate meg kanskje. Jeg kan heller ikke. Jeg må bruke hvete, selvfølgelig. Kan tro at du kunne ta og så pare noen dyr med noen hvete. Ja, det... Jeg har spilt Battlefield 1 hele dag, så derfor er jeg litt annet sånn rusten og kan ikke jeg spille her så veldig godt. Så når jeg sikker flesteparten hører, så er jeg ganske syk også, så... sånn går det dagene for meg i alle fall. Men yes, jeg sto og snakket og pratet om det der trefarmen i sted, og den skal jeg ta og iverksette akkurat nå. Skal vi se, jeg har en del Rockwood Slabs, Birchwood Slabs, det trenger jeg mer av. Sånn, og da har jeg tre ulike sorter. Kanskje jeg skal ta og lage meg en spade. Det tror jeg er for så vidt veldig, veldig lurt, siden jeg skal grave en del akkurat nå. Og farmen kommer til å ta plass akkurat her. Jeg kommer garantert til flytten, men akkurat nå så trenger jeg bare å ha en plass hvor trefarmen min skal være. Så hvis vi plasserer ut, skal vi se, hvis vi plasserer her, kan vi plassere den lyse budden. Det skal være et tre oppe mellom her, så jeg kan plassere en torch mellom, så den vokser enda fortere. Der, 1, 2, 3, og så kjører vi på der. Og så skal det være tre mellom her, 1, 2, 3. Det var feil, det var ikke sånn. Det blir sånn her, det blir mer riktig. Så den lyse budden, altså det er birchwooden, de her, birchapling, det skal være øverst. I midten så skal jeg ha den lyse budden, eller den, ikke lyse budden, men det er sprucewood, den, litt som, den som er litt mørkere enn vanlig wood. Og så helt nedre skal jeg ha vanlig wood. Enkelt og greit. Og sånn her ser det ut til slutt. Veldig, veldig enkel og grei farm. Du ser hvor de spruce-saplingene skal, du ser hvor de birch-saplingene skal, og du ser hvor de vanlige, hva heter de her da? Oak-saplingene skal. Veldig, veldig enkelt og greit. Kjempegodt tips til deg som spiller en del Minecraft Survival, eller spiller på en server. Så å lage en trefarm, det er jo selvfølgelig null stress, men det jeg trenger litt mer av er deres saplingsa som jeg får fra lysvuden, og fra den som er litt mørkere, som er oppi her, hvor all snøen ligger. Jeg kan så faktisk ta, siden nå har jeg gresskar, jeg skal ta og gjøre det om til gresskarfrø, så jeg kan ta og plante det, så får jeg enda mer gresskar, og kanskje jeg finner et eller annet snort eller rart eller noe sånt i fremtiden. Det i alle fall håper jeg veldig masse på at jeg gjør. Så jeg tar nå den trærne som er bak det fjellet her. Helt slett for at jeg ikke vil ta ned den trærne som er øverst, for da synes jeg det ødelegger litt av utsikten der. Nå begynner det også å bli natt, så nå kommer vel monsteren frem, så da bør jeg vel kanskje bare ta ned et eller to trær. Det egentlig jeg skal ha er bare saplings, så buden er ikke så veldig interessert akkurat nå, for det kommer jeg til å få uansett av frøene som jeg får av trær her. Men tar jeg ned etter to trær, så får jeg vel litt raskere saplings enn at jeg bare tar ned ett og må bruke hånda og bruke masse slit. Og det orker jeg så absolutt ikke. Så da har jeg fått samlet opp de to saplingene. Hvorfor står det moston her? Hvorfor er moston her? Hva står der da? All yours? Ok.
det noe mer, kan vi få noe mer lys her? Vi fant tydeligvis enda en hule. Og et diamant her også, såpass. All yours, ok. Jeg sier tusen takk. Jeg tar med fansen her. Det er diamanta. Det er supert, superb. Det liker jeg veldig, veldig godt at vi får med diamanta. Så han har tatt faktisk og laget, hva får vi her da? Hva er det for noe? Golden apple? Ok, jeg fikk golden apple. Jaha, hva skal vi ta, hva skal vi bruke den golden apple her for? Er det te, kanskje? Men på akkurat den plassen her, så var jeg jo for så vidt egentlig også i forrige episode. Det er bare klart at jeg ikke lå merke til det. Så jeg har funnet en ting der. Vi har funnet en ting borti her. Jeg har sikkert dekket ut det, det tror jeg jeg gjorde. Men jeg trenger ikke å gå tilbake nedi i hula der igjen. Og da, jeg vet ikke hva egentlig der var. Var det en cave, eller var det en hule, eller hva var... Det var mer en hule egentlig, hvor vi fant golden apple, altså det gulleple. Skal vi se om det står noe her i et tavla. Bygget hus, finne diamanta, da finner jeg å lage tre kulleblokker, finne den magiske hulen. Det er sikkert hula her, vet du, nummer 4. Det er sikkert den her, vet du. Ja det, garantert. Finn hemmelig bibliotek, det mangler vi, lag full det der, det mangler vi, mangler vi, mangler vi, lag mot faen, mangler vi, full bibliotekene der, det lager vi, ok. Yes, men det er jo supert, vi har allerede 18 diamanter, det er jo helt vilt. Jeg vil si beklager for at episoden her er veldig kort, det vil jeg bare si beklager for, men greia er det at jeg har nettopp begynt i en ny jobb, eller jeg har fått meg en ny jobb på... Jordbærpikene, en plass i Trondheim. Jeg sier ikke engang hvor. Veldig, veldig hyggelig at dere kommer på den forrige jobben jeg hadde. Men jeg våkner klokka 6:30 på morgenen. Jeg går på skole til... Jeg er ikke helt sikker på når jeg går på skole til. På mandag, når jeg bruker å jobbe der, så går jeg på skolen til klokka 4. Da er det rett ned på jobb. Jobb til klokka 8:30. Det samme er det for så vidt egentlig på onsdagen, hvor jeg skal ta og... Eller på onsdagen så er jeg på kjøkkenet til cirka, sånn cirka, sirkumsalum til 4:30 ish. Så jeg bare rett ned på jobb og jobber til 8:30 på onsdag, og noen ganger så blir det fredag og lørdag også. Men jeg håper i alle fall likte videoen, beklager på at den er kort. Jeg skal stekke opp masse videoer i helga, sånn at det blir lange og bra episoder til dere utover måneden. Det samme med Zone-serien. Så hvis du likte videoen, så ta gjerne og legge en kommentar, ta gjerne og legge en like, ta gjerne og subscribe. Så får du en riktig fin dag videre, og snakkes vi i morgen med en ny video, ok? Ha det bra.